Hallo og velkommen tilbake til Fugmarsj! I dag så tenkte jeg at jeg skulle snakke om Let's Plays og om de holder på å døre ut på YouTube. For som dere vet så har jeg holdt på for det meste med Let's Plays på kanalen min. Jeg har hatt litt vlogger, litt andre type videoer, men for det meste har det gått til Let's Plays. Veldig ofte lange Let's Plays. Og i det siste så har jeg fått litt følelsen til at Let's Plays, eller i alle fall lange Let's Plays, er døende. Jeg tror ikke folk har like mye interesse av å se lange serier lengre, og se videoer som er uredigert, eller kanskje bare litt redigert. Utifra trendene, jeg ser liksom hva som er populært nå, så er det mye sånne commentary-kanaler, altså folk som kommenterer på ting og anmelder filmer, for eksempel, og sånne type saker. Og jeg vet ikke, det er mange folk som har holdt på med Let's Plays tidligere som enten har sluttet å gjøre det, eller som rett og slett har hoppet over til noe annet, eller rett og slett holder på enda, men får veldig lite visninger i forhold til hva de gjorde tidligere. Jeg vet ikke helt om de problemene med å få visninger er på grunn av Let's Plays da, fordi det kan jo være en blanding, det kan det være. Men sånn som algoritmene er på YouTube nå, så er det vanskeligere å få folk til kanalen sin, og få folk til å se på kanalen. Fordi at det er så mye innhold, og derfor så har YouTube laget algoritmer som bestemmer liksom rett og slett hva som blir anbefalt videre og sånn der. Og hvis du da har en video som ikke så veldig mange kommenterer på, eller ikke så mange ser ifra start til slutt, så vil ikke det bli anbefalt videre. Og jeg tror veldig mange som ser på Let's Play-kanaler, de ser ikke hele videoen. Hvis den er liksom 25 minutter, så kanskje de hopper litt frem og tilbake, ikke tilbake som oftest, men de hopper fremover. Liksom, åja, men jeg er interessert i den biten på spillet, eller oi, men her, det var kjedelig, her skjer det ingenting. La oss hoppe litt frem så vi får med action og sånn der. Og det liker ikke algoritmene på YouTube, og derfor blir de heller ikke anbefalt videre. Noe som er trist, for jeg liker jo egentlig gaming-videoer veldig godt. Men så samtidig, når jeg tenker over det, så ser jeg ikke noe særlig på Let's Plays lengre. Det siste tida har jeg sett på Subnautica-serien til Jacksepticeye, tror han heter. Vet ikke. Ganske stor YouTuber. Jeg synes han er artig. Og har en underholdende stemme og stemning også, for så vidt, i videoen. Så da går det greit. Men jeg tror at veldig mange som kanskje er litt mer, ikke reservert, litt sånn mer rolig når de spiller inn, litt sånn som meg, vil kanskje ha problemer med å holde på interessen til folk over så lang tid. Det er i alle fall det jeg føler. Jeg tror også det er sånn mange føler. Det virker i alle fall sånn. Altså, jeg kan jo si at min kanal, som jeg driver å forandre litt på, den blir jo å gå bort ifra lange Let's Plays, fordi at jeg ser at folk er ikke interessert i det. Folk er interessert i enten korte serier eller enkeltstående videoer, fordi folk har ikke tid eller interesse av å sette seg og følge med på en såpass lang serie. Jeg tenker for eksempel Minecraft-serien min, som har gått i over 100 episoder nå. Den er veldig lang. Og det er ikke alle episoderne hvor det skjer noe som veldig sånn er interessant. Og det er jo min skyld egentlig, fordi at jeg ikke har redigert videoene mine noe særlig. I det siste så har jeg redigert dem litt mer. Jeg synes de er mer interessante nå enn de var tidligere. Tror det i alle fall. Men det er sikkert en plass for Let's Plays, hvis man er flink å holde på interessen til folk. Hvis man er veldig underholdende, for eksempel, og er flink å redigere videoene, sånn at det ikke blir så mye dødtid, og ikke blir kjedelig, rett og slett. Sånn at folk ser dem fra start til slutt,
og at folk har noe interessant de kan kommentere, at de har noen grunn til å kommentere, liksom, og at de liker deg som person, så går det sikkert greit. Men jeg tror at lange let's plays, tror jeg det er vanskelig å få til noe. Og ikke bare for at folk er mer... Vi har ikke nok oppmerksomhet, rett og slett, til å sette og se på sånne lange serier. Og i alle fall ikke hvis de er litt lite redigert, sånn at det er en del døde. Og så er det også det at vi har så mye å se på for tida. Det er så mange gode serier og kanaler ute på YouTube og internett generelt, at den tida vi har som er fritid, man vil jo se på noe som man virkelig er interessert i, sant? Det er jo logisk. Og jeg ser jo på mine egne vaner når det kommer til å se på ting. Jeg har jo sett på Subnautica-serien til en Jacksepticeye den siste tida. Men ellers så ser jeg nesten ikke noe Let's Plays. Jeg ser videoer om spill, men ikke ifra spill, hvis det er logisk. Mer sånn anmeldelser og diskusjoner, sånn der type ting. Og sammen med film, for eksempel, diskusjonene omkring film, det interesserer meg veldig. Men jeg ser nesten ikke noe Let's Plays lenger. Og jeg vet ikke, de fleste Let's Playerne jeg liker, de har å hoppe over til Twitch, fordi at det er litt mer lukrativt for dem enn å sette på YouTube og sakte, men sikkert dø ut. Så ja, jeg har ikke så mye sånn Let's Plays å se på lenger. Kanskje jeg skal begynne å prøve å se på litt mer, men veldig ofte så ser jeg et par episoder, og så går jeg litt lei, og så hopper jeg videre til neste serie, eller neste spill, eller neste kanal. Og det er liksom, jeg vet ikke, det er sånn jeg føler trenden er i alle fall. Men, jeg vet ikke, hva du synes? Synes du at Let's Plays er artig? Liker du lange Let's Plays, eller korte Let's Plays? Har du noen tanker om det her, rett og slett? Og så vil jeg si takk for at du så på, og ha en fin dag videre. Og husk å sjekke ut de andre vloggmarsj-videoene, ikke bare mine, men de andre sine også. Og ha en fin dag videre. Ha det bra!